Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Jaså. Er du klar for dagen? Å ja da. Trodde det mørkt. Det bra. Snøen vår som kom, den har jo reist sin vei da. Dette forsvant like fort som den kom, han. Ja. Det var nok slik første snøfall, så bare sa jeg fra at nå er det ikke lenge før. Nei, det er alltid sånn. Ja. Hver gang. Ja, flat. Så i dag må vi nesten starte med fjøsdel først. Jep, så vi må ha total mixed ration. Det tror jeg står i den hengeren der. Faktisk. Her. Ja. Og så må vi gi vatten, og så må vi gi helm, og så må vi rydde hos deg da. Så jeg kan bare ta det enkleste først, og det er å gi deg litt vatten da. Hvor er den traktoren min da? Dette har jeg vært så lettvint med den kranen altså. Ja. Ikke bøven å stå og vente på deg da. Ja. Der ender vatten i store mengder. Men, traktor ja. Har du funnet noe? Denne her, den. Ja. Det har jeg. Det bra. Alt står borte på den andre redskapsplassen vår. Jep. Ja, unntatt Forden da, den står jo her med veien da, som ikke har fått ordnet enda. Herregud. Fortsatt. Åh, for noen mossabjønner. Ja. Nå sånn. Jeg får ta altså bare spenne fra den kløyven, jeg også får vi bare få kjørt den litt unna, tror jeg. Hva så var det? Gud, han er så trangt det var her. Fordi at den traktoren her, den kan vi bruke til andre ting enn at den bare skal stå inn i der og, ja, ikke gjøre noe. Det, ja. Men, Muscott prøvde også å få fatt i en skikkelig gammel, bellig traktor. Ja. Som kunne ha... Å, der kom du, ja! Som kunne ha stått med den via kløyven, for at vi må jo begynne snart å tenke på at vi må kløyve med. Ja, det må vi. Men skulle vi med hatt en ekstra henger? Det har vi snakket om også. Ja, fordi nå når du skal kjøre total mixed ration, så er det ikke muligheten til å kjøre helm. Nei, det har du ikke. Ja. Der kom du. Oi, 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 oi. Var det mye inn den? Nei, det var det ikke, egentlig. Nei, spørsmålet om du bør hente meg, da. Kanskje. Sånn. Er det noe belly henger på butikken? Du kan se. Det er jo en slags... Ja, det holdt meg. Gjorde du det? Ja, ja, ja. Man har en slags enkel henger, da, som jeg kan bygge opp til 12.000 liter. Med cover, og det kostet da 13.000. Ja. Det burde jo egentlig være verdt å kjøpe inn den sleken, tror du ikke det? Jo, jeg tror faktisk det. Ja. Men du? Ja. Vi har mistet 4 kyr til, vi. Hæ? Ja. Hvordan i alle land har vi mistet dyr nå, da? Det er nok gjennom natta nå, ikke vi hadde noe... Eller de hadde vel ikke nok... Eller jo, de hadde jo vann her, da. Ja, ja, de hadde alt. Ja, de hadde jo alt. I alle land. Fjellene tok den bare så vidt det var noe med TMR her. Ja, det må vi gjøre noe. 3000 liter tok den nå bare. Ja, og hvor mange kyr er det vi har nå? 30 eller 29, tror jeg det var. Nei, men i alle land. Ja. Men det er jo bra med helse på der. Helsa deres er jo 80%. Ja, det er veldig rart. Og da er jo ikke gamle heller. Nei. Ja, ja. 2,7 år. Ja, her må vi faktisk kjøpe inn at noen flere kyr med Kevin. Vi må det. Dyrehengeren. Ja. Den tror jeg står på låven. Det gjør nok. Så kanskje du skal ta oss og sveibe en tur ned og så hente noe dyr? Ja, det kan jeg godt. Så skal jeg ta oss og reise ned på butikken, og så skal jeg hente nye hengeren.
Og så skal vi få gjette ei helm og slikt. Men da må vi tydeligvis ta en liten tur i fjøset på kvelden med, da bare sjekke at de har vann. Ja, tydeligvis. Men For det er tavlene er jo veldig rart. Ja, det der er jo helt Ja, det er ikke til å skjønne, vet du. Nei. Nå setter jeg opp grinda, jeg, så da er det bare for deg å kjøre inn. Nei, kjøre ut, mener Kjøre inn, ja. Ja, men i søren, ja. Nei, det der var trist. Hvorfor har vi mista dyr? Det må vi jaggu meg begynne å finne ut av. Vi må det. Nei, men i alle land. Nå er Hæ? den der 15 her at nå er han flytt. Igjen? Igjen. Nå står han nede ved det gamle skuret vårt, vet du. Å ja. Ja, jeg lurer på, jeg. Dette der jeg har prata om, vi må gjøre det. Få komme oss litt rundt og sett hva er som egentlig foregår her. Vi må faktisk det. For dette her er noen rare greier. Sånn. Det som er så fint med å være ute og kjøre så tidlig på morgenen, at det er nesten ikke trafikk. Det er sant. Selv om det er mørkt. Vi har veien for oss selv. Oh yes. Vi Oi. trenger det. Ja. Her har Nakbar brøyta. Her var det noe digre snøfall. Traktoren hans står her, faktisk. Gjør den det? Ja. Ja, ja. Jeg vet ikke hvor. Han har sikkert bare gått ifra den. Helt sikkert. Sånn. Dette her var jo faktisk en veldig ålreit henger, da. Den her tror jeg vi skal få god bruk for. Nå er jeg spent på å se på den. Yes. Ja, her er 15, ja. Da møter vi han her, altså, så det må du passe på. Ja, oi! 15 sto der, ja. Ja! Midt uti veien. Jeg prøvde å se om det var oppblåst, men jeg gikk ikke ut av traktoren. Å nei. Oi! Ja, det gikk fint. Og der kommer du, ja. Der kom jeg, ja. Dette her gikk fint, det. Å ja, da. Får vi håpe nå, da, at du får dyr. Ja, det var det, da. At det ikke Hvor er mange skal noe vi ha? Nei, fyll hengeren full, du. Ja. Men må nok kjøre to turer, tror jeg. Har vi nok penger til dette her, da? Ja, jeg må hvis det er slik at vi må, så får vi bare låne en liten slant, altså. Det er ikke lenge før vi skal begynne å Må faktisk slakte ut noen oppe her med, da, men jeg må jo bli ferdig med å kalve først. Se hvem kua er billigst. Den her er billigst. For ellers så taper vi penger på det med, da. Ja, det gjør vi. Ja, dette er helt krise, og at du klarer å gjøre noe så dumt. Ja, det er flaut. Ja, jeg skjønner ikke hvor vi har gjort det. Oi, det er stoppa Forden. Hvor i alle land er som er gale med den? Gjorde de? Strå Nei! Hm? Tuller du med meg nå? Hva er det du neier deg for? Vi er tom for helm. Nei. Jo. Det er i hvert fall krise, da. Det er jo kjempekrise. Da er det jo tilbakesatt på det at det nå Ops. Jeg og Kevin, vi må ta en liten overgang her. Vi må ta en liten prat, for her trenger vi virkelig å finne ut av ting, for dette her er krise. Så bare sjåast med om ett sekund. Sånn. Etter mye krise så fant vi ut det at vi må ha bunte. Så vi har kjøpt oss et helt lass nå. Heldigvis, han butikkmannen, han hadde bunta. Så nå har vi drevet og lest. Jeg kjører deg så høyt jeg får deg opp til Kevin, og han han drar deg inn igjen på hengeren, og så får lagt deg på plass. Å ja. Skal vi se. Skal jeg rygge litt, kanskje, før jeg stopper traktoren? Tror ikke jeg får tak på dem nå, jeg. Nei, jeg skal rygge litt. Jeg gjør det. Og jeg også. Sånn. Eller vil du ha deg Får du tak i deg, eller? Nei. Nei, da skal vi prøve en annen framgangsmåte. Oi. Du får sette den av bak her, kanskje. Nei, hva skjedde med Forden nå, da?
Ja, hva er det du driver med, tenkte jeg. Han starta ikke. Nei. Ja, nei, men jeg skal prøve meg fram. Skal vi se her. Bare om ikke delker dette her til nå. Det hadde jo liksom vært sånn der veldig uss. Så det er sant toppen av taket ser ut her, ja. Ser du hele katthult? Ja. Forsiktig da. Ja, jeg prøver meg fram. Sånn, skal jeg prøve å rygge. Jaggu. Jeg får dra den her, ja. Dette her ble jo supert, da. Skal jeg bare stoppe traktoren. Der, ja. Skal vi se her, da. Går det bra? Yes. Good. Da skal jeg ta oss og sikre den siste stroppen her. Gjør det du. Sånn, og så... Se, ja, sånn. Å, herregud, det lasset her er livsfarlig. Jep. Ui! Butten forsvant litt. Sånn. Å, herregud! Så kan du heise meg ned på retten med formen din, eller? Ja, ja, ja. Det kan du gjøre. Kan du lukke skal få det først? Ikke jeg spinner meg selv. Jeg må rygge litt. Kom. Kom, ja. Jeg stoppet traktoren, så jeg bare slepp det sakte ned. Hello. Hello. Sånn. Takk, takk. Vær så god, da kan vi fyre opp alt. Neimen, nå trenger den der Forden seriøst en service, altså. Han er jo helt apekatt, den traktoren blitt. Er det? Ja. Men da kan du bare begynne å kjøre, eller skal jeg kjøre fremst og varsle? Jeg må snu først. Ja, da må du passe det der. Oi! Tror jeg skal kjøre ut, jeg. Ja, gjør det. For det som er at nede her så er det et salgspunkt, og det er veldig dumt å treffe det salgspunktet. Ja, det er sant. Det for da forsvinner alle bunta våre før vi får sagt bløttkake, og det er jo veldig, veldig teit. Veldig teit. Sand, skal vi se om jeg kommer ut her i dag? Ja, nå står jeg ute i vegen og varsler, liksom. Å, herregud, for et lass. Bremsen fungerer ikke, den der kverter jeg motor, da. Ja, du må kløtsje. Jep. For nå har du så tungt lass at du kverter traktoren på en håndvending, vet du. Ui, hjelp meg! Oi, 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 jeg så i spilen at det bare hele lasset ditt bare veiva. Nei, jeg tror det kommer til å frike ut, jeg. Se sånn ut. Nei, du, det her kommer til å eksplodere over hele mappet. Se på den, da. Dette går bra. Traktoren min kverte seg igjen. Den kverte seg ikke, han stopper. Ja. Å ja. Hvis det lasset der blir med oss bort på garn. Da er vi heldige. Veldig. Klarer han dra, Lasse? Ja, tror jeg. Så det er dumme 15 her, da, står i midtveien. Det er Lasse der, det må vi... jeg vet hvorfor det driver og dette. En driver og leer på seg. Det er på grunn til å jekkestroppe at den. Lasse blir komprimert for hardt. Man har for mange bunta på. Ja, det har vi jo. Det kan man tydelig si. Så når vi kommer inn på garn, så må vi bare spenne det løst med en gang, og så må vi karve det opp. Åh, pass på så vi ikke velter! karve det opp, og så må vi få det inn i det der huset våre, så holdt jeg på å si. Hvor skal jeg stå? Høyloftet. Nei, kjør på nedsiden til loven, du.
Åh. Jesus. Det var flaks. Hatch. Her kan du stå, ja. Åh, gud av meg. Nå kan du prøve nå, og så bare slipp opp deg der jekkestropphatten. Sånn. Det er roa Lasse seg ned med, vet du. Det var bra. Men, vi må forhåndsgjøre en god andel her, fordi at, ja, det blir litt arbeid dette her, som vi skal ta oss og fikse klart, og så bare se oss om et sekund. Da har vi funnet ut da, at vi trenger silo-kingen vår, fordi at vi må grinde opp disse der buntaten, og så må vi ha det inn i høyloftet våres. Hukser du hva vi har gjort av den? Nei, jeg har ikke ingen aning. Nei, spring bort på regnskapsplassen, og så ser vi om finnen der, tror jeg. Det kaller vi. For da må vi bare lete den stå aktivert og gå hele tiden. Og så lytter vi bare fore oppe med bunt, og da kan du jo eventuelt sette lastapparat på Fiat-en da. Du? Mhm. Cool. Kan du se noe her borte du også, eller? Er det bare meg? Noe hvitt og noe? Er det rødt? Hvor du skrev den der? Jeg ser så hvitt datteret. Skal man springe bort og se hva det er for noe? Skal vi det? Ja, spring du så skal jeg se om jeg ser silo-kingen. Greit. Skal man se hva da? Nei, men... Hæ? Det er traktor. Hæ? Ja. Jeg kommer, jeg må bare finne om jeg ser den silo-kingen. Nå ble det giret, flate. Hvor er den? Han er ikke her. Oi, oi, oi. Nei, han er ikke her, vet du. Han står sikkert borte i andre bygget. Ja, det er så typisk, det. Jeg kommer. Står han her, da? Der! Se på den, da. Det er ikke rart vi ikke har sett, vet du, for her har det jo vært så tjukt med lau, så vi har jo ikke sett inni her. Nei. Oi! Se på den, da. Og så står han her igjen. Hæ? Ja. Og så hæ? Så regn da, i forbehold til å ha stått når jeg er og delka. Ja. Ta så prøv å starte den opp da, se om den fungerer, hvis det er nøkkelen da, og hvis du kommer inn. Jo, døra er åpen da. Ja, gå inn. Oi, se inn i her da. Nei, men i alle dager. Nå er jeg spent. Ja. Man tar den der i stopperen, sånn. Hæ? Oi. Han startet jo meg i gang. Ja. Ta så, prøv å se om du kommer ut og hører det her, eller som om hjelpen ut. Hvis det, han går da, det kan jo enda at han står her fordi at han har røket girkassa enn noe. Jo da, vent litt nå. Nei. Jo. Du får jo kjørt den. Det der det kul. Var kult. Det jeg tror vi gjør da, at du tekner denne ned, bare kjører vegen, så kommer jeg springen etter, så kjører du inn i verkstedet. Nei, men så kul. Så det første vi gjør er å reise i verkstedet, og så skifter vi olje og filter på den. Og så ikke velter traktoren da. Olje, filter og dieselfilter må vi bytte på den traktoren der. Ja. Nei, men så kult. Det var kult. Da kan jo kanskje hvis den er helt funksjonabel, kan vi jo bruke den på silo-kingen i dag. Ja. Det var ikke noe skilt om sånn, jeg bare tar den mot det for å si. Ja, men dette må ha tilgjort gården, det er for at dette er jo jorda våres. Det er sant. Haha. Jeg springer kjapt i dag. Jaså, ja. Men inni der har vel du, Kevin, parkert skultresker? Nei. Nei. Jeg har aldri vært der, jeg. Hva skal vi gjøre til den da? Vi må ha den bort i regnskapsplassen. Ja. Hvordan er du har fått til dette? Jeg tok fart da, så rygget jeg inn. Ja, det er du, det ser jeg. Nå er ikke jeg med ut, så nå må du passe deg, gutt. Ja, du er det, ja. Må se hva da. Så kul den her var. Vi må jo ha plass til å få skiftet oljefilter og olje og slekk. Det får vi jo ikke gjort ut av at det er god plass inn her. Tar den hodet? Det førte med det klippebordet nå, eller? Ja, da gjorde du det.
Ja, faktisk. Ja, men da parker du med denne slik at vi kan vaske den etterpå før vi kjører den inn i Lagring. Ja. For da skal vi parke den inne der den kan stå litt varmt og godt. Kanskje vi skal ha den på låven her, denne her. Ja, kanskje. Sånn, da kan dere stå der og fjåse. Skal vi se her, da. For deg. Yes, I'm coming. Vi får ha igjen døra inne her, så det må ha det litt varmt og godt mens vi skrur. Sånn. Hadde ikke vi noen dieselfyrer inne her, da? Husker ikke. Nei, ikke helt. Nei, men jeg og Kevin, vi skal ta litt servicer med, og så få i gang traktoren, så sjåast vi om ett sekund. Sånn, nå har vi fått gjort litt. Det var litt enkle løsninger her i dag. Ja. Så vi har i hvert fall fått skiftet olje og alt på nå. Vi har gått over traktoren under, og alt ser vel egentlig veldig bra ut. Et stort sjokk, ja, egentlig, spør du meg. Kevin han gikk over inni og har støvsugd og vasket og styret og stelt, så der inne med ser det veldig bra ut. Ja. Og jeg drev på litt, og Kevin har vært med, som har skiftet dieselfilter, oljefilter, olje på motor og på hydraulikken bak. Ja. Gått over at alle reimer er bra og slike ting, og det var faktisk sjokkerende bra, den traktoren her. Ja, faktisk. Så da kan det vel bare slik, tror du vi klarer å rygge ned på den her, hvis du tek det veldig, veldig sakte? Jeg kan prøve, jeg da. Ja, nå får vi ikke dummes ut, så vi lager til noen skikkelig greier her. Få se da. Å ja, ta det med ro nå. Yes, dette gikk bra. No problem. Yes. Ja, men da er det bare å kjøre ut. Skal jeg ta oss og legge bort den der kubinen vår? Du vet hvor den silo-kingen står, eller? Nei. Han står oppe på låvinden der, innenfor Fiat-en. Åja. Litt tung å få i giren. Ja, litt tid, han. Ja. Men da, mens Kevin gjør dette, så skal jeg ta oss og spyle til skultreskeren vår, slik fort og veldig gale, bare slik at den blir rein. Sånn at vi kan vinterlagre den maskinen. For det er jo veldig kjekt å kunne få gjort. Sånn, vet du. Og da har vi jo for øvrig en traktor vi kan bruke på veakløyven vår med, da, som det ikke er så farlig med om den står. Jep. Veldig genialt. Oi, den var litt tung for den der. Han klarer det vel, en? Ja. Han skal bare stå i ro den, da. Med kraftig kraftig lån. Oi, oi, oi. Du kom så fort ned, ja. Ja. Da kan du bare kjøre inn bakom det der høyloftet, vet du. Ja, det kan jeg. Skal jeg ta oss og bare få inn maskinen, så får vi kjøre inn det der klippebordet senere i dag. Takk til å være. Det var det her med, skal jeg love deg, i hvert fall i så stor maskin. Ja. Nei, men! Jeg skulle nok latt den stå og gå litt, for denne var jo ikke varm. Nei, den har stått der lenger inne, den. Så han kverde seg. Hva er asså? Bak høyloftet? Ja, sånn at vi får kjørt det rett inn på høyloftet. Oi, oi, ja. Sånn, ja. Sånn, da skal den maskinen bare få lov til å stå her og overvintre her. Står den ikke i veggen for noen heller? Hvor da? Sånn. Der, ja. Yes. Men har du kjørt den bak høyloftet? Ja. Da kan du ta for eksempel Forden, og så kan du ta hit noen bunta, og så skal vi prøve å se om vi får til dette her på en fornuftig måte. Ja, da går jeg og bytter over til buntebyggen først, ja. Det kan du gjøre. Nå har jeg dratt i gang traktoren. Skal vi se her, da. Ups. Oi! Oi, han får jo til meg opp bakruta inn av traktoren, ja. Men det jo.
Her er det jo koselig å være. Ja. Denne traktoren var fin. Oi. Hva du har gjort nå? Det er helt ytterlig umulig, har jeg funnet på nå. Nei, nei. Skal jeg tørre å komme inn og se hva du driver med? Nei. Jeg tok av den her foran her, vet du, og så falt ned trappa. Hæ? Ja. Oi! Så den... den. Er det du har gjort? Den der man må ha en redningsaksjon på en dag. Nei, det er kult. Du hadde ryddet opp hos kjuden, hadde du det? Ja. Ja, det er bra. Vi må ha litt kontroll på hvor vi driver med i dag. Men jeg lurer på om det begynner å røyne på snart med helm mot disse dyra, altså. Det gjør det. Nere på rett. Ja. Så vi må nok bare gønne på. Skal vi kjøre Sator nemmere enn hvor... Nei. Den vil du ha den der, nei. Den kan egentlig stå her, den. Ja. Skal jeg prøve å ta med fire stykker her nå? Nå. Skal vi se her da. Blir det mørkt allerede nå? Ja, det er vinteren, vet du, Kevin. Toppe deal. Nå er jeg spent på å se hvordan Kevin får til her. Får til tydeligvis alt mulig rart, ja. Nå må du ikke kjøre ut av døra på Sator nå. Nei, nei, nei. Du hadde ikke vi å starte bakerst, altså. Oi! Hvis dette går bra... Oi! Da går allting bra. Jeg får ha døra på traktoren her, så ikke du... Som skjer! Hvor? Den lever til det edelen her. Der mistet du en. Jeg skulle ut og si at jeg kan jo bruke den andre grabben da, så kan jeg være med deg og kjøre. Ja. Som ligger i trappa. Jeg får ta med meg opp noen jekkestropp, og så får jeg prøve å løfte den opp med Sator. Altså, er det mulig? Ja, alt er mulig. Men større, skatten større traktor. Så jeg lurer på om jeg skal koble det. Nei, det er jo ikke det på den massen Malone til nattbarn. Nei, det er jo ikke lasteapparat på. Oi. Oi. Skal man se her da. Der. Jeg skal se hva jeg får til her, og så se oss med om ett sekund. Det der jeg var dødfødt, Sverre. Jeg prøvde å løfte opp, men jekkestroppene mine ble for dårlige. Det er rauk. Så jeg håper å ødelegge døra og alt her, så da tenkte jeg noe gjør meg. Frem til vi har bedre tid. Men hvordan funker dette der, Kevin? Hva mener du? Får du deg inn i høyloften? Hvor skjer? Det har ikke skjedd den enda. Jeg må bare få bunten til å ikke stå på siden. Jeg tror du må tømme den selv. Sånn, ja. Morsom. Er ikke det left control i? Jo, det var slik, ja. Ja, så her du. Dette her går jo det. Gjør du det? No problem. Ja. Det var jo kjempetopp. Så bra. Nå skal jeg parke denne traktoren litt nærmere den der forevifta i. Ja. Så blir det lettere for oss med alt dette her. Yes. Sånn, skal jeg prøve igjen da. Knall traktoren da, til slik er det små arbeidsoppgaver sånn det her. Ja, det var faktisk det. Sånn. Der. Da er det bare for nå traktoren å stå og jobbe den. Men da, det er egentlig jeg kan gjøre. Jeg kan ta oss og gå i natt, og så kan jeg hente drona mi, og så kan jeg ta en flygetur, dermed se litt på at Kevin kjører litt bunta og slik inn i silokingen. Så da, se oss med om ett sekund.
Sånn, da har vi fått inn bunta våre. En kosig du, Kevin. Ja, til slutt. Da kan du parkere den, ja. Så skal vi se hva det er jeg setter frem med Saturnen. Det var mye surere. Ja, man kan vel si at det var litt, men... Skal jeg hente Saturnen, ja, så kan jeg koble henger på den, så kjører min helm med en gang. Fiaten står her, lady, da tar jeg den, ja. Å, oh, jasså, ja. Yes. Oh. Sånn, skal vi se her. Bø! Bø! Oi da! Feil. Hørte du hva jeg gjorde med girkassa di, vel? Å, så morsom det er. Forlåt. Wee, Kevin! Skal vi se her, da. Hvem til oss henger han av tomma? Den svære bak her. Den nye? Ja. Ok. Nå må du kjøre over haven her, da, for å ha møkk. Nei, men i alle land. Den har traktoren her, altså. Skal du ha sin service den nå? Ja. Jeg tror det er prioritet fremover, og også, få tatt service på traktoren vår. Ja, vi må det. Som du kjører, da? Ja, men traktoren din er jo... Den går så fort hele tiden. Du så det? På første gir så held det 22, første låg. Første låg så held det 26. Han er litt ivrig den av traktoren din, synes jeg. Ja, ja. Men. Det er vel slik Kevin liker det da. Yes. Og du har ikke stoppet ursussen? Nei, det har jeg ikke. Og så står den litt dumt. Det ble veldig fint om du kunne flytte litt. Stå i vegen slik. Sånn. Strå, ja, nå fikk vi ganske mye. 120 000 liter av meg. Oi. Så det er vel. Det er mengder. Jep, det er noe det. Sånn. Det er et døra de på den der forden fungerer ikke å få igjen. Jeg får ikke en døra di. Det er slik muse... IC-kontroll på den, vet du. Ja, det var det. Sånn, skal vi se her da. Det kan hende vi må gjøre litt mer fjøstel her med, før vi kan gi oss for i dag, fordi... vi har brukt litt tid på dette her. Ja. Øffner du porten? Takk skal vi ha. Akkurat nå er snøen veldig teit, siden den ligger her uten noen grunn. Ja. Sånn, skal vi se da. Jeg løp til nye herre. Går dette bra, eller må jeg kjøre lenger frem? Nei, det går fint dette her. Det var ikke mer helm de ville ha. Nei, de har jo deva nesten så alle sammen, så det er kult. Ja, men vi har jo akkurat kjøpt inn noe nye da. Ja, ja, men de var ikke så store sikkert da. Nei, det er veldig små dem. Kan vi kjøre ut? Det største vi har er på over 600 kilo. Oi! Ja. Det minste er rundt 410. Ja. Det er ganske vesentlig forskjell, det. Ja. Ui, kaldt vann, ui! Nå kjører jeg Fiaten din opp på låven her, jeg. Ser det. Får man bare bruke Forden eller Saturn hvis man skal kjøre inn mer Total Mixed Ration. Hvem skyter nå? Jeg vet ikke om jeg trenger deg. Ikke nå. Er det bra? Ja, alt er på grønt. Ja, så her du. Dette har jo vært jo topp da. Nå er vi faktisk... Nå har vi... Åh, Kevin, du smeltet døra i mitt trune. Din fesa kladd. Nei. Men da har det jo dette bra. Da har det fint ute her. Ikke er det noe rot. Det er fint. Hvordan står det egentlig til inne? Sløkter du lys hos deg, du vel? Jeg vet ikke. Det gjorde du. Jeg vet det. Ja. Mørke ku. Nei, men. Der kom det lys. Flott. Der, de må jo få lov til å ha lys her, da. Ja. Men da er vel dette det man kan kalle bankers, det da. Er det ikke da? Jo. Da kan vi belete at, og da gikk det bort en...
Du må ikke stå bak meg. Da gikk du vel bort, så ser jeg egentlig hele episoden i dag, på dyr. Faktisk, ja. Så dette her har vært en vellykka dyrepisode, så nå springer vi inn opp, for her var det kaldt. Ja, det var veldig kaldt. 6 varmegrader, men sur vind. Ja. Du, driv og skrelle døra i trynet på meg, din... Nei, jeg har bare plusset akrokka! Sånn, ja. Den spilen vår, den var veldig dårlig. Ja, hva er det? Fikk ikke se meg selv. Det var veldig kul, da. Ja, men jeg har ikke sjel, er det ikke det der, sier jeg? Ja. Gudene vet hva det er. Yes, nei, men... Da ble det bra. Nå har vi i hvert fall fått redd av dyra. Neste gang så tror jeg da at vi skal konsentrere oss litt om å ta disse der verste snøklumpatten og humpatten som ligger alle stedene. Ja. Kanskje vi kan prøve oss å få rydda ut at vi må snu over garasjen vår og slike ting. Og så må vi nok ned på sagbruket, for det skulle vi egentlig ha vært på i dag, men det klarte vi å glippe til da. Så der har det vært stopp i produksjonen hele dagen. Ja, det har vel det. Det er fullt her nå. Det, ja, der er det fullt. Så der må vi bare komme i gang neste gang, og så få det undergjort, og så få inn mer tømmer, kanskje. Ja, greit. Så det. Nei, men da skal Kevin få takke for seg først. Ha det bra. Yes, yes. Frem til neste gang. Sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.